Dette er Lavendel. Hun er 19 år, og en ting er sikkert. Hun har gjort noe helt spesielt ut av livet sitt. Hun har følt drømmen sin og blitt musiker i et harmonika-rockband. Nei, hun var mesterhjernen bak det største bankranet i nyere norsk historie. Og hun har gjort stor suksess som illusionist, og er kjent i Las Vegas som Lavendel the Marvelous. Lavendel drepte en dyster mandag hele mannskapet på skipet SS Monica, og satte fyr på fartøyet. Å nei, det stemmer jo ikke. Lavendel fant kjærligheten i Beijing, og endte til slutt opp lykkelig gift med Jin. Nei. Lavendel vokste aldri opp. Fikk ikke engang en barndom. Hun kunne blitt hva som helst. Men verden fikk ikke muligheten til å møte denne jenta. Dette er min Lavendel.